Yes. Da er vi samlet igjen. Relativt samlet. Ja, det samme. Så da kan vi ta en runde med spørsmål. Og kommentarer. Og kommentarer, ja. Så da skal jeg prøve så godt jeg kan å være ordstyrer og sånn. Så bare holde handen oppe da, sånn til jeg nikker til dere, hvis jeg prøver å gjøre greit. Så tar vi et spørsmål. Ja, ser det dere. Hammer ut utover. Yes, så da kan vi starte. Ja. Vi bare tar lyst dere opp og bare si hvem dere er fra. Ja, da skulle vi vite av dette er politisk nestleder i Trondheim Venstre. Så tror det blir fakta her som jeg aldri har kjent til, da. Historikken i forhold som gjennom, så veldig nyttig. Burde det egentlig være allmenn kunnskap, i hvert fall til oss som uttaler oss om ting, da. For eksempel om narkotikapolitikken og kjenne historikken i det, da. Så det var utrolig lærerikt, da. Det jeg lurte på er liksom, hva slags løsninger, det ene spørsmålet er hva slags løsninger skjer det for deg? Det er det ene siden, hvordan skal vi løse det her? Det andre jeg tenker er, hvordan skal man få det gjennom politisk, da? For det blir jo en annen sak. Når man ser, for eksempel, når det kom med World Commission-rapporten, så ble det jo bare bankene. Det var jo debatt et par dager, altså. Så det er bare tull, og det her gjør ikke Norge. Så var det bort fra media. Så det er liksom, hvordan skal vi få igjen det politisk? Vi Venstre kan jo sikkert, vi er nok for en god del av de tingene du snakker om her, og vil jobbe for det. Men hvordan tenker du, hvordan skal vi få igjennom det her politisk? Det er jo en viktig del, så vi går i de femårsstegene da. Så kanskje i år, om 100 år, så har vi en velfungerende narkotikapolitikk. Det synes jeg er litt for lenge å vente. Ja, jeg vet ikke helt, men altså, da jeg begynte med dette her, så da var det litt hardere å drive sånn, fordi da satt alle sånn. Når jeg sa noen tilsvarende, ikke så spissformulert som nå en gang, og da følte jeg at jeg staket ut nye tankevei, det er bare død fisk som svømmer med strømmen. Det er ikke noe koselig å stå og si, alle sier ja, dette liker vi å høre. Så det er jo bevegelse på gang. Det er stadig flere som har avkriminalisert. Straffelovkommisjonen som foreslo avkriminalisering for 10 år siden. Det er nedkriminalisering i nesten alle europeiske land. I USA har jo flere stater gått for nedkriminalisering av cannabis, over til medisin. Og så har vi jo Stoltenberg-utvalget som foreslo avkriminalisering, og nå er det liksom lovlig å mene det. Fordi tankestengselen begynner å bryte opp, fordi fornuften, etter mitt syn, og evidensen, erfaringene, viser at de skal jobbe motsatt. Se på hele rusomsorgen. Vi må bare vise til hva vi vet at virker. Og som politijurist på Politihøgskolen, Paul Larsson, sier, han har gått gjennom all forskning, særlig skandinavisk forskning, gjennom alle år på straffepolitikken, for å finne ut hvordan den legitimeres. Og det finnes ingen rapport som viser at straffepolitikken virker etter hensikten. Men det finnes bøttevis rapporter på at det gjør vondt verre. Så Venstre synes jeg har gått forbilledlig foran for flere år siden, og gått ut og sagt, ja, vi vil vurdere avkriminalisering, og vi vil vurdere heroinutdeling. Den gangen så var jo det nesten et politisk selvmord. Da gikk Venstre foran. Så bare fortsett den farta dere har. Det var et kort svar. Yes, så du. Ja, hei. Mitt navn er Sebastian Roll, og jeg er student. De aller fleste av oss velger å ruse oss på en annen måte. Og de fleste velger også alkohol, da. Så på tross av at alkohol er veldig høyt på statistisk skadevirkninger, både på personnivå og på samfunnet for øvrig, så er det veldig vanskelig å anbefale alternative rusmidler, fordi folk vil heller risikere å kanskje få litt nedsatt leverfunksjoner, kanskje gjøre det galt på byen, enn å bli stigmatisert og kanskje straffet. Men jeg tror fremdeles at rusmiddelpolitikk er et generasjonsskille her, sant? Vi er kanskje ikke på et vendepunkt enda, men jeg tror at fremtiden vil gi en mer liberal narkotikapolitikk. Det var spørsmålet mitt da,
i et sånt scenario om 50 år, der all narkotika er regulert og deregulert og tilgjengelig, tror du at noen rusmidler vil komme inn i husvarmen som aksepterte alternativer til alkohol? Og hvilke rusmidler tror du fremdeles vil være stigmatisert samfunnsmessig fordi at risikoen for skadevirkninger er såpass mye høyere enn alkohol? Nå er det ikke skadevirkningene som skaper, det sier du egentlig selv innledningsvis. Det er jo ikke skadevirkningen som skaper stigma. Folk skader seg heller enn å bli stigmatisert av andre. Men det var litt fint at du tok det opp, fordi jeg svarte jo halvveis på forrige spørsmålet. Hvordan skal vi gjøre det da? Hva er løsningen? Jo, jeg mener bestemt, og jeg er ikke det man kaller rusliberal, men de ordene er så lett å misforstå, og fordi justispolitisk liberalisering, ja, til fordel for statlig regulering. Og det anses jo som veldig illiberalt. Fordi det, på høyresiden sier gjerne det om Arbeiderpartiet, så er reguleringskåte, skal styre folks liv og sånn. Men det vil jeg ha. For det første så synes jeg vi skal ta øl ut av dagligvarehandelen. Det er det rusmiddelet som er verst, som fører til de verste konsekvensene. Og så selger vi det i butikken. Vi har... Snakk om forebygging til ungdom når vi fremmer et rusmiddel som en dagligvare. Og tenk deg de 200-300 000 som har alkoholproblemer, som hver dag må passere strategisk plasserte rusmidler i designede flasker med fristende etiketter bare for å kjøpe brød og melk. Det er så usolidarisk og vanvittig at det hører ikke noen steds hjemme. Tar vi det siste resten av rusmidlet ut på polet, så har vi bare spesialforretninger for rusmidler. Der hører både milde og sterke alkoholprodukter hjemme, og cannabis i forskjellige varianter, og katt, tygge katt, det er et alternativ til de skrekkelige amfetamin og kokain som vi kjenner i dag. Hvorfor er amfetamin og kokain nesten sånn at det etser gjennom huden når du tar på det? Det er en forbudskonsekvens. Altså, det må jo ha mest mulig profit på minst mulig risiko, og da må det bli så sterkt. Sterkt og lite som mulig for å få det ut og for å få folk hekta. Så hvis du får katt og kokablar og cannabis og alkohol på polet, så håper jeg at det blir en likestilling av det. Desto mer folk velger andre ting enn alkohol, desto mindre skade får vi. Men det er ikke for å bagatellisere noen av de andre midlene, særlig ikke cannabis, for cannabis kan ta liv av folk. Det kan det altså. Det kan føre folk i den verste ulykka. Det kan alkohol også. Jeg kan gå ut og drikke alkohol uten problemer. Det er det ikke sikkert du kan. Da er det jo utrolig viktig at vi kan velge. Akkurat som livssyn, legning, selvbestemt abort, menneskets autonomi, selvstyre på eget liv, så kan du altså velge. Jeg tåler ikke alkohol, da velger jeg noe annet. Jeg tåler ikke cannabis, da velger jeg noe annet. Amfetamin og kokain, det må vi vurdere når vi ser hvordan det blir innenfor lovlige rammer. For før så sang de altså på Chat Noir om det og syntes det bare var koselig. Da var det ikke den art som det er nå som det er forbudt. Nå er det så jævlig at amfetaminbrukere, du vet, i hjernen så har vi sånne væskefylte rom. Og de, når vi blir demente for eksempel, så forvitrer hjernevev og de blir større og større, så mangler vi kommunikasjon mellom hjernedeler og sånn. Den forvitring av hjerneceller skjer som følge av amfetamin og kokainbruk. 25 år gammel fyr i Danmark, jeg vet om, han sitter nå dement og helt totalforvirret og er kraftig medisinert på den hestedopen resten av livet, for han har rett og slett spist opp skallen av de grusomme stoffene slik de er i dag, ren forbudskonsekvens. Heroin er jo en medisin. Det er ikke noe rusmiddel. Har du hørt om fentanyl? Nei. Fentanyl har vi hatt i Norge i mange år. Det er 30-100 ganger sterkere enn heroin. Men det er ikke noe problem med fentanyl. Fentanyl er lovlig, det. Det er legeordinert til de som trenger det. Og det er jo fantastisk at vi har sånne ting fra naturen og fra vitenskapen som lindrer smerte ved operasjon, sykdom og vondt. Og så har enhver gullmedalje, det har en bakside, og det er altså avhengigheten. Og vi vet, da trenger man hjelp og ikke straff. Da skal man inkludere og ikke støte folk utenfor. Så, men hva som blir mest populært, det aner jeg ikke for alkohol. Vi vet jo det at Jesus ikke gjorde gress til ham.
Og vi vet jo på Sørlandet så sier de at vi vet at Jesus gjorde vann til vin, men vi liker det ikke. Så det er liksom holdninger og fordommer, men det er greit det. Bare folk kan få lov til å gjøre som de vil, andre ikke skal påføre andre straff for hva deres valg, liksom. Håper det var et svar. Ja, Petter Rønning, jeg sitter i bystyret på Venstre, og sitter her på Postkomiteen, og jeg egentlig lurer på, hadde du kommet til å tillate at dine barn hadde røyket cannabis? Om jeg hadde tillatt at mine barn røyker cannabis, jeg kan jo tenke deg, hvis jeg hadde vært satt inn i fengsel, eller lagt inn på sykehus, og vært sånn maktesløs, at jeg ikke kan gjøre noe i forhold til situasjonen. Og så ringer min 15-16 år gamle sønn meg, og så sier han, «Nei, pappa, i dag er det fest, du skal ut og drekke med vennene også.» Fy faen, jeg hadde blitt skremt. Jeg vet hvor mye rart som skjer der. Hvor mange kvinner som er seksuelt traumatisert i ungdommen av gutter i fylla som gjør noe stygt. Alle vold, ulykker, drap, hærverk. Jeg hadde ikke følt meg trygg. Men bortsett fra politi, tenk om han skulle sitte i en skolegård med vennene sine og røyke hasj. Så. Da bare håper jeg at han sier fra til meg, og det har jeg alltid sagt til barna mine. Jeg har ingen grunn til å tro at dere skal få noen rusproblemer, har jeg sagt. Men hvis du mot formodning så kommer inn i et miljø, og det begynner å bli rusmiddelbruk, og du tenker at dette er ikke bra for meg, eller dette vil jeg ut av, så kan du komme til meg, så kan du si det. Jeg skal ikke sladre til mora di. Du skal ikke sladre til noen. Jeg skal ikke tvinge deg til noen ting som helst. Straffe deg, for jeg vet hva som virker. Da skal jeg gjøre sånn, skal jeg si, ok, hva kan jeg da gjøre for deg? For det er det som virker, og det er det ingen blir spurt om av foreldrene sine i dag. Oi, hva kan jeg gjøre for deg da? Trenger du hjelp til å moderere bruken? Det er ikke lov for deg, det er nulltoleranse. Det er sånn, ikke sant? Eller... skal jeg ta deg med til sted så du kan få samtale med noen, eller sånne ting. Og sånn er det også i rusbehandlingsapparatet. Det er stadig flere brukere på seminarer som holder dem foran. Jeg prøvde det året ut og i plata og institusjon og lar og sånn. Og så plutselig kom en person og sa, hva synes du vi skal gjøre for deg? Bang! Hæ? Jeg? Hva jeg synes? Ja. Ikke sant? Så det er jo mye tryggere om han hadde røkt cannabis enn om han hadde drikket. Og tenk deg foreldre da. Tenk deg snu det andre veien. Hva om pappaen din røyker hasj eller drikker alkohol? Tenk deg alle de som har problemer med alkohol og er altså rusavhengig, men ikke har alternativ til alkohol. Og når de drikker, så kommer kona hjem, eller barna hjem, og så blir de traumatisert. For i fylla så blir de sånn, det tvinger deg inn i et hjørne! Og kanskje skader deg psykisk eller fysisk, og ofte for livet. Det er sikkert også litt kjedelig å komme hjem til pappa, som sitter her i kjellerstua og hører på litt rar musikk. Men det er en helt annen karakter enn alt de fæle tingene som skjer med alkohol. Var det et svar? Jeg har et spørsmål. Jeg kan ikke på langt her så mye som det du har fortalt, men jeg jobber i forhold til det med å få folk med, blant annet stoppproblemer, ut i jobb igjen. Og det er veldig spennende, så jeg synes det er interessant at problemet er å lære et nytt liv, for det viser seg at det av og til er vanskelig. Og derfor så tenker jeg at når vi snakker om nedkriminalisering, så for meg så holder ikke det alene, altså, det er ikke nok bare det å si at nå er det lov. Vi må ta tak i de folkene der, og så må vi se hva de har for noen ressurser, og så må vi hater å hjelpe, men vi må gi dem en liten dytt på veien videre. Men der stopper myndighetene. Jeg ser at folk som får til avrusning nå, de får avrusning, og så får de vente et halvt år før det skjer noe mer. Og så kan man gjette seg hva skjer da. Og så vet du, ja, ja, og jeg mener ikke at vi får et perfekt samfunn, og jeg tror når det blir lovlig eller avkriminalisert, og jeg tror vi kommer til å lide i mange år av undertrykkingspolitikken vi driver med i dag, men dette her er den overordnede politikken som får folk til å tro at du er en kriminell fordi du har hatt problemer med rusmidler. Da se på hele hjelpeapparatet, på lavterskel,
Så, så de som i aktiv rus, der har vi kaféer for narkomane, feltpleier, helsestasjoner for narkomane, boliger for narkomane, arbeidstiltak for narkomane, institusjoner og rehabiliteringstiltak for narkomane. Det ikke noe faglighet eller noe rusperspektiv engang. Hva det for noe? Det jo tiltak for å kompensere for det de fratatt fra før. De uønsket på arbeidsmarkedet, de uønsket på boligmarkedet, de uønsket i det ordinære samfunn. Derfor så har du kaféer for narkomaner som ikke kommer inn på andre kaféer. Derfor har du helsestasjoner for de som avvist og kastet ut av legevakta, og som ikke får lov til å komme inn på sykehus. Derfor har vi arbeidstiltak fordi folk, det NIMBY-effekten heter det. Hva faen skjerper at får en jobb? Not in my backyard. Ikke ved meg, nei. For det ingen som vil ha de der og der ved seg. Og det må skyldes forbudet. Sånn var det med alkoholikerne før. Støtt ut, sto i en gjeng utenfor og levde i verst uverdighet. Kom ikke inn i arbeidsmarkedet, kom ikke inn i sosiale markedet, kom ikke inn i boligmarkedet. Det gjør de i dag fordi helhetlig tiltak fra samfunnet er inkludering. Det har fortsatt alkoholproblemer. Noen kan fungere i jobb, noen kan fungere litt i jobb, andre gjør det ikke, men alle har verdig liv og lever som andre, med eller uten fortsatt alkoholbruk. Så når vi gjør det også med stoffbrukere, det fører jo ikke til den der kognitive dysfunksjonen som alkohol gjør. Det svekker ikke helsetilstanden som alkohol gjør. Ergo vil de fungere enda bedre i samfunnet enn de alkoholbrukerne man forsøker å rehabilitere i dag. Det ikke løsningen med stor L, for den finnes ikke. Røyk jo forbudt. Nei, lovlig. Men vi ser masse smugling av sigaretter ennå. Vi ser mange mindreårige som bruker det. Alkohol legalt. Men det jo ikke sånn at folk går på gata og selger alkohol. Det ikke det som legalt. Det ikke noe profitter, så det skjer jo nesten ikke mer. Datt ut. Ja, du har skjønt poenget mitt. Det blir mye bedre når det legalt, og da ser vi rusavhengighet som en tilstand, kanskje sykelig, og ikke som kriminelt, og da ønsker vi å hjelpe folk inn, i stedet for å støte dem ut. Tenk deg at hvor mange millioner vi bruker på sånn kunstig inkludering i sånne rigide tiltak, hvor de skal komme og være på nåde, og det noe stoffbrukerne aldri har fått lov til? Så er det å få lov til å bety noe for andre, og være noe for andre, og få lov til å yte tilbake i samfunnet. Og det et like grunnleggende behov hos dem som hos alle andre, for det jo tross alt tverrsnitt av befolkningen. Takk, Barte. Jeg er student. Jeg var ute på hvilke tanker har du rundt det å... Altså, for eksempel i USA så har de valgt å legalisere cannabis gjennom slags sånn medisinsk kamuflasje, da. Ja. Kanskje du har det vil gi litt mer at det avler veldig mange resepter på ryggsmerter og sånt som egentlig ikke er der, da. Jeg vet ikke hvilke tanker har du mot medisinsk marihuana kontra det å realisere det som et rusmiddel alene? Det veldig godt tenkt. Jeg tror det var i fjor og registrert 300 000 nye syke i Kalifornien. Og det jo sånn, det hjelper jo ikke på bildet. Ungdom og folk med rusproblemer er stadig støtt utenfor, kriminaliseres, settes i fengsel. Men de som får en velvillig lege til å godta det, de kan da få det mot medisin. Jeg tror at folk vet jævla godt selv om de trenger cannabis eller bør bruke cannabis, eller om de ikke bør bruke det. Så det litt uheldig, fordi det splitter opp legaliseringsbevegelsen. Og egentlig gjør det bare cannabis-fokuset også, hvis du bare tenker på legalisering av hasj. Ja, men da legitimerer du kriminalisering av andre rusmidler. Men rusmiddelforbud har aldri gjort annet enn å virke mot sin hensikt. Så jeg liker det ikke så godt. Jeg synes det litt uheldig. Men det bedre enn forbud. Alt er bedre enn forbud. Alt gir bedre humane resultater enn forbudspolitikken. Ja, beklager jeg på sånn kolon. Og så akkurat nå. Akkurat nå. Cola jo litt sånn, det heter jo Coca-Cola fordi det var kokain i colaen. Men så ble det forbudt, da måtte den finne den nærmeste sentralstimulerende stoffet, og det var da koffein.
Jeg vet ikke om det er så bra heller, men... Nei, Jonas Leda, jeg er leder i Leda-organisasjonen i Sør-Trøndelag og medlem i Venstre. Jeg lurer på hvordan ser du for deg en ideell hjelp-slash-behandling av de tyngste og litt mer lettere rusavhengige, både i en verden hvor vi har fått det som vi vil, og vi har en god human narkotikapolitikk, og den verden vi lever i dag. Og hvordan... Jeg hadde et spørsmål til, men det er for... Du kan svare på første. Det er så varmt her at vi detter ut hele gjengen. Jeg har bare møte om narkotika. Hvordan driver folkeopplysning? For du hører jo her, det er mange som får den der aha. Hvordan skaper vi et kollektivt aha blant 5 millioner nordmenn? Ja, da ringer vi NRK. Men jeg mener at vi må ha masse polikliniske tiltak. Enhver som får problemer med rusmiddel må vite at de kan gå og få i umiddelbar hjelp. Noen trenger samtaleterapi, noen trenger medisiner, noen trenger å komme inn på institusjon med rusmestring, kognitiv terapi, etc. Det er disse ganske ofte institusjonene i mine foredrag, men jeg kjemper for flere. Egentlig så føler jeg veldig alene om å kjempe for flere institusjoner, og den blir veldig lagt ned og blir mye mer og mer kort i. Hvorfor er jeg alene om det? Jo, fordi alle den der avholdsbevegelsen, Aktis og Landsforbundet mot stoffmisbruk og forbundet mot rusgift og alle de der, de så snudd ryggen til behandlingsinstitusjonene for å kjempe mot det de er imot. Sprøyteutdeling, sprøyterom, heroinutdeling, lavterskeltiltak, sånne skadereduksjon. Og når de snur ryggen til det, da går det for lut og kaldt vann. Så det er rett og slett at vi får umiddelbar hjelp. Og det finnes mange former for hjelp. Og jeg er sikker på at vi har ikke utviklet kvartparten engang. Fordi det er så restriktivt, det er så feil å hjelpe narkomane som i utgangspunktet skal straffes. Det er jo derfor sprøyteutdelingen er så innmari rigid. Det er alt for dårlig sortiment. Det er for korte åpningstider. Metadon og Subutex. Stopp! Hvorfor det? Behandlingsinstitusjon, ett års ventetid. Jo, fordi det er trengt inn. Alle har tatt en bit av kaka, fordi vi skal være så restriktive. Så nå er vi restriktive. Vi har et behov for å regulere. Har du vært i USA? Herregud, jeg var i New York en gang, og jeg gikk på gata. Hey, mister, don't go there! Hey, mister, don't go there! Jeg følte meg så regulert at jeg ble dritusikker. For staten der er jo liberal på alle andre måter oppover. Og da slår du ut i andre ting, og rusmidlene kan vi ikke regulere. Og hva er regulere egentlig? Hvis du tar et sånt bilde, så sier du, det er fri flyt, og det her er forbud. Regulere er jo faktisk at, ok, det er lov, men ikke de under 18. Ikke de sånn, ikke så sterkt, ikke kjøpe klokka da og da, ikke, liksom, da blir det bare så trangt da. Det er jo egentlig mye røykeforbud, det er jo genialt, men ikke navnet. For det er jo regulering av et legalt produkt som har gitt vanvittig gode konsekvenser. Folk har gått fra, rett før røykeforbudet, røykeloven kom, så var det sånn i en typisk norsk familie, at hvis du hadde selskap, og ene tante hadde glemt å ta allergimedisin, så satt alle de andre bare fly forbanna for å gå ut på verandaen og røyke. Og nå blir samme familie fly på banen hvis en tenner seg en røyk overfor de andre. Vi slutter å røyke i bilen, vi slutter å røyke inn på barnerommene, vi har begynt å ta hensyn til kaféevenner, og altså, vi plager ikke andre med det. Fytte røkken, sa folk før. Og så regulerte vi det. Mens cannabis har vi ikke kunnet gjøre noen ting med, fordi forbud umuliggjør forebygging. Forbud umuliggjør at staten tar kontroll og påvirker endringene. Og når det er forbudt, så straffer vi brukerne fordi de skal ta ansvaret for den jævla utviklingen i samfunnet. Det virker jo mot sin hensikt. Jeg skal straffes for å røyke hasj fordi Petter kan bli syk av det. Men hvis vi gjør det lovlig, så er det de til enhver tid demokratisk valgte myndigheter som må ta ansvaret. Se, nå er det flere som bruker det, flere konsekvenser går ut på folkehelsa. Ja, men da strammer vi litt inn da. Da gjør vi litt lurer som de har gjort i andre land. Med demokratiske virkemidler. Det virker. Ja, det var et kort litt svar. Hei, Tone Lykstrøm.
på om man må utdanne. Veldig enig med om det jeg vil si i forhold til en institusjon. Og jobbe med å utdanne sykepleiere på sykepleiskolen. Så det flere ting jeg egentlig kunne tenkt meg spurt om jeg kom ned og sykler med. Jeg er veldig enig med i det med den statlig inhumane politikken. Men samtidig så jobber jeg heller med å utdanne mennesker i møte med andre mennesker. Og jeg synes også at debatten går veldig lite på våres, det dagliglivets møte med den avhengige. At vi lar oss kanskje bli styrt veldig mye med, og derfor så får vi ikke som politikere å gjøre noen ting. Vi blir veldig opptatt av lovverk og reguleringer, og vi er redd på en måte for å gå utenfor den konforme delen da, som skal gjøre at da er det kanskje mer uakseptert som politiker, fordi du går ut av, så det tror jeg en viktig del å ta, og at vi bare ikke tar det statlig styrte, men også hvordan man ser på enkeltindividet i møte med. Så tenkte jeg det du sier med institusjoner, at ja, jeg er jo for flere institusjoner, jeg har jobbet i institusjoner med rusavhengige, men det jeg synes det stilles for lite spørsmål om, det er innhold og krav og individuell behandling. Altså, du setter ikke Oslo-gruppen som kanskje er mest opptatt av å jobbe med baking og sånne ting opp på garen der vi skal merke kyr hver dag, altså. Altså, det handler nå om at du legger din kreftsyke på St. Olav på beinbruddavdelingen heller. Mm. Og den siste debatten synes jeg har vært ganske dårlig i landet her. Altså, hva trenger du for noen trenger gruppeterapi? Og så får du at der er det ledig, så der skal du, så jeg sitter og utdraver den som sier at bare det ikke er gruppeterapi. Altså for at man er noe som drar med en gang. Jo, men her er tilbudet for det som er ledig for deg nå, ellers må du stå ett år til i kø. For da blir du kanskje ledig der du har lyst. Og det savner jeg litt debatt om, altså i den der fagligheten, at ja, rusinstitusjoner, man kan telle antall, men jeg er mye mer opptatt av innhold og kvalitet og tilpasset behandling for hver enkelt da. Og det synes jeg man mangler veldig mye i den debatten vi har i samfunnet, og den har jeg kanskje aldri skjedd heller, faktisk. Ja, det er et godt innspill, men institusjonene, det er veldig interessant den utviklingen jeg hadde i Portugal, på begynnelsen av avkriminaliseringen der, så sier jo narkomane, altså de økte til 50% økt søking til behandlingsinstitusjoner, og det bygde opp kjempemange. Og så sier brukerne, nå virker den behandlingen. Og det er ikke bare fordi det er differensiert, men det er fordi den blir forstått som rusavhengig. De har sluttet med kontroll, straff og sanksjoner, tvungne urinprøver, holde folk nede. Jeg vet mye bedre enn deg, for jeg har gått på skolen i sånn mange år, og jeg har ikke ruset meg og sånn, til at man tar inn brukerne og forstår deres situasjon. Det er jo helt avgjørende, og vi ser, og så er det det at brukeren har veldig lite han skal ha sagt, og de som jobber tett på brukeren, helsearbeidere og sosialarbeidere, de trenger å myndiggjøres. Det er akkurat som Nils Kristi sier det. Ikke i forhold til hans ønske om avkriminalisering og legalisering, men hva var det han forsket på for å bli den han ble? Jo, det var å se det at på konsentrasjonsleire, de som bestemte i konsentrasjonsleirene, så han, desto nærmere på fangene de jobba, desto færre ble henrettet. Og desto verdigere hadde de det. Og sånn er det også de som jobber tett på brukerne. Det er da de som er med brukerne og får sin type erfaringskompetanse og stanger huet i veggen sammen med brukeren. Så hvis de hadde hatt mer myndighet, og brukerne hadde hatt mer myndighet, så hadde vi fått i den differensieringen vi trenger. Men nå sitter det folk på Stortinget og rådhuset. Nei! For eksempel LAR, vi liker ikke benzodiazepiner. Vi foretrekker suboksone. Ja, men vi må snakke rusfrihet. Ja, men med at vi fikk inn LAR, så fikk vi også en åpning for mindre tankestengsler, for nye tanker om at vi skulle gå fra at systemet har agendaen total rusfrihet som mål, til at målet nå er gradvis oppnåelse av et så høyt funksjonsnivå som mulig. Og hvis vi hadde hatt et verdiparti i styringen, og ikke Arbeiderparti, så hadde vi jo ikke sagt funksjonsnivå, men gradvis oppnåelse av et så høyt verdighetsnivå som mulig. For da er jobb, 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 funksjon, produktivitet. Det er jo det som er problemet i utgangspunktet. Det må vi også få på institusjonene.
kommunen her, staten der, kommunen skal ta vare på deg mens du bruker, staten skal behandle deg til å bli rusfri, eller et eller annet sånt, og så skal du til kommunens ettervern. Og nå ser jeg at kommunen begynner å bevege seg over på statens område. De har endelig begynt litt mer med sånn rusmestring og den slags. Tenker staten og institusjonsapparatet må også prøve å bevege seg inn på kommunens, tett igjen de der hullene mellom, og differensiere. Så en institusjon bør ha gradvis oppnåelse av et så høyt funksjonsnivå som mulig. Det har vi ikke i dag. Alle institusjoner har total rusfrihet som mål. Det betyr ingenting altså hva brukeren mener. For systemet har allerede bestemt seg på hva de liker, og hva som skal være meningen med behandlingen av deg. Ja. Yes. Har vi to stykker? Kristin er leder for Trondheim Venstre. Og jeg lurer litt på, når man tenker på legalisering av cannabis, da vil jo mest sannsynlig bli solgt på pol. Ja. Strengt regulert. Og apotek uten resept. Ja, men tror du ikke at det vil finnes et illegalt marked uansett, fordi at det kanskje ikke vil være billig å kjøpe det på den riktige måten, og heller bare fortsette med at det fortsatt er noe kriminelt? Ja, eller ja. Ja, men du har jo litt rett, fordi det er sånn som jeg sa med i stad, med tobakk og alkohol. Det er stadig smugling, det er stadig mindreårige som får tak i det. Men alle vet jo hvem Erik Falle er nå. Altså, hvis det er en som selger alkohol utenfor, og det skjer noe gærent, så blir det blåst opp som det er ikke så mye som det var før. Altså, før så var det normen. Det var kjempemasse sånne saker. Vi smuglet og brant hjemme og holdt på, så ble alkohol lovlig. Det ga en radikal nedgang i det illegale. Så nå ser ikke folk på alkoholbruk som forbudt. Som kriminalitet i seg selv, som vi gjorde før. Det er jo, tenk dere det, alkohol, en selvgift, er legalisert. Det er ingen med fornuften, ikke uten heller, som noen ganger foreslår at vi skal gjøre det forbudt igjen. Enda det er et av de verste rusmidlene. Men vi skal jo regulere det. Da er det aldersgrense. Da er det varedeklarasjon, så du vet styrken på det. Da vet du, synes jeg, det skal stå advarsler. Og et telefon hvor du ringer hvis du får problemer. I Oslo har vi et kjempebra hasjavvenningstiltak. Jeg er med i referansegruppa og alt mulig. For det er ikke sånn at jeg synes at vi ikke skal bry oss. Vi skal erstatte straff med hjelp. Da blir ikke jeg noen sånn wires hamster dem. Driv og straff og straff og straff, og så bare snur ryggen til og ikke bry deg. Nei, vi skal erstatte uniformerte knyttnever med åpne hjelpende hender. Og det er et veldig godt tilbud som mange drar god nytte av for å få hjelp til å slutte med cannabis. Hvis det er for dyrt på polet og apoteket, sånn at det blir smugling utenfor, da har vi demokratisk regulering, da setter vi prisregulering, justerer vi den litt ned, så blir det mindre illegalt salg. Og alle brukere kan for første gang velge. Vil jeg at dette skal gå til statskassa? Pengene for min bruk, eller vil jeg at det skal gå til mafian? I dag så har man ikke noe valg. I dag finansierer man Taliban, narkokarteller, de verste kriminelle miljøer som lever, som styrker og finansierer, muliggjør salg av kvinner og barn til sexindustrien og våpenhandel og terror og alt det der. Fordi enhver som skal kjøpe noe annet enn selvgiften alkohol, må pøse penger inn i den virksomheten. Så de som er inn som fortsatt vil gi penger til sånn, ja, det blir ikke mange. Jeg tror på at mennesket generelt ønsker at det ikke skal være sånn. Da er vi til den siste rast spørsmål og rast svar. Ja, det er det. Ida Holberg, jeg er styremedlem i Venstre, til den neste. Du har vært inne på flere ganger, men jeg lurer på om du kan summere opp de tre viktigste tingene politikere kan gjøre for å fordele samfunnet med kanskje om narkotikapolitikk. Ja, jeg synes jo det er å kjempe mot forbud, og så er det for differensiering av hjelpetiltakene, og for umiddelbar hjelp, særlig for ungdommen. Og når du snakker om rusfeltet, så er det, hvis vi skal diskutere forebygging der, forebygging av psykisk helse, forebygging av rusproblemer, det er litt bortkastet tid. Det hørtes litt stygt ut, men det er det.
helsevesenet, sosiale apparatet, kan ikke forebygge. Folk sier, ja, vi ser jo hvordan det er, kan allerede se det fra barnehagealder og sånn. Ja, og hva så? Det er jo ingen som bryr seg inn i families interne anliggender. Kommer ikke det? Det syns sønnen din virker litt sånn sprø og ikke sant? Man gjør ikke sånn. Så det vi vet, det er at indikativ forebygging virker. Så enhver som får problemer må få muligheten for umiddelbar hjelp. Og da gjelder det det jeg sa i stad, ungdommen. Ungdommen må vite at de kan ta kontakt uten å bli møtt med skuffelse, fordømmelse, sanksjoner og straff. Uten at noen kommer til å sladre noen, vanskeliggjøre livene deres. Så siden det var siste, så skal jeg si noen ting til. Og det, for det første så er det at jeg fikk en veldig hyggelig pris i 2010. Da, jeg fikk jo først sånn der årets Osloborger, årets navn og sånne greier som det der, men det som virkelig gjorde inntrykk, det var at jeg ble fikk, hva det heter for noe, Stortingets presseloges toleranseprisen for 2010. Så måtte jeg ta med denne genseren her og gå på Ekeberg-restauranten i sånne fine klær, og så inn til denne restaurantlokalet så kommer Erna Solberg, Liv Signe Navarsete, Dagfinn Høybråten, bare topper i politikken fra Stortinget. Og fra media, Dagsrevyen, Aftenposten, bare sånne kjente navn, og jeg. Og så går Hege Ulstein fra Dagsavisen opp og holder en tale om at jeg skal få toleranseprisen. Og så tenkte jeg, ja, så måtte jeg gå opp og si noen ord og ta imot en sånn fin tegning og diplom og sånn. Og så sier jeg, det synes jeg var så rart at du tenkte på meg i forhold til toleranse. Fordi vanligvis når man hører om toleranse, så tenker man på homofile, innvandrere og ikke på rus, men det er jo helt sant. Altså, vi kjemper jo mot nulltoleranse. Og det er en litt artig ting, fordi nulltoleranse, det er et politisk korrekt ord for noe så politisk ukorrekt som intoleranse. Og når det gjelder homofile, for eksempel homofile, jeg kan ikke tolerere homofile. Jeg kan jo ikke ha toleranse på homofile mennesker. Fordi toleranse, det er jo godta noen man ikke liker. Jeg kan ikke annet enn å like homofile. Og da fikk jeg stormapplaus fra alle, bortsett fra Dagfinn Høybråten. Så det er det vi trenger i forhold til psykisk helse og rus. Så er det toleranse for annerledeshet. Toleranse for valgene. Prøve å forstå de bakenforliggende årsaker. Det er her vi trenger toleranse. Og avslutningsvis, dere har sikkert hørt så mange ganger at hvis du bruker narkotika, og ikke minst hvis du røyker hasj, så får du sånn der kognitiv dysfunksjon. Og det er litt lurt å si, for kognitiv, hvem som vet hva det betyr, ja. Og dysfunksjon, ja, veldig dagligtale. Men kognitiv, det betyr tankeevne, og dysfunksjon betyr jo at det ikke virker så bra. Og da har jeg lyst til å svare det tilbake, at man bør neppe akselere geologiske fragmenter i ballistiske baner når man selv residerer i transparent bomiljø med mindre fundamentet i motivasjons- og referanseramme integreres på et relativt referansiert vis. Og det betyr folkelig sett at du skal ikke kaste stein når du sitter i glasshus. Dere får peste naturen med eksos og bruker snus, røyker sigaretter, drikker alkohol og stress og sitter alt for mye på rumpa ved dataen. Og så kaller dere folk dumme for å røyke hasj. Det er ikke bare gærent, det er dypt umoralsk og svært stigmatiserende. Og takk for meg. Siden vi har vært så heldige å få det her et snopp over hit, så har vi en gave, som er da Fairtrade te og Fairtrade sjokolade fra Etikken, som er en lokal Fairtrade økologisk butikk her i Trondheim. Takk for det. Ja, vær så god. Og jeg var jo senterbordet en gang. Jeg går jo rundt på plata, det bruker styr og sånn, og sprøyter, og så fikk jeg sånn bitte lite stettglass. Og da sa jeg, jøss, har du begynt å dele ut brukerutstyr, det er rau? Litt kokt, den.